Hver dag rykker vekterne ut til tyverier, ulykker, overdoser og hjelpeoppdrag over hele landet. Hallo? Går det bra med deg? Ved hjelp av et stort sikkerhetsnett sendes de ut og på vei sekunder etter at alarmen går. Hører du meg? Du må være mentalt forberedt på at hva som helst kan skje. Du, ro deg ned. Vekterne kommer på Viasat 4.